Ekstra ullgenser. Da blir ikke... Du tørker fort der. Nå er det så lite i sekken at jeg kan jo sikkert putte soveposen oppi her. Genialt. Oi, -5. Det kan jo bli kaldt da. Jeg tror det blir litt rart i morgen. Det blir en veldig rar dag, tror jeg. Jeg var åpen. Hallo. Ja. Jeg gleder meg litt til å fortelle om prosjektet. Jeg har måttet holde det litt hemmelig en liten stund. Jeg har vært spent på det. Ja, det er det. Nei, så jeg kan egentlig bare si det. Fra mandag nå så starter dokumentaren. Jeg skal flytte ut av leiligheten min og bo... Snakker du i Marka, eller? Nei, Nei. jeg skal bo som hjemløs. Eller jeg kan ikke si at jeg skal bo. Jeg skal ut og være hjemløs i 1 måned. Det er filmprosjektet går ut på. Det jeg skal sjekke er jo da hvordan det påvirker meg fysisk og psykisk å være på gata i 1 måned. Skal du ligge ut? Jeg vet ikke hvor jeg skal ligge. Vil du da ha telefon og være tilgjengelig sånn? Så at du kan ha noe filmminutt? Jeg vil ha en telefon, men jeg vil ikke ha telefonnummeret mitt. Så jeg kommer ikke til å ha noen kontakt med venner og familie i løpet av 1 måned. Men kan du sånn til bekymrede foreldre sende alt OK? Nei. Ikke? Nei. Men da skal du ikke ha penger, da? Ikke mat? Uten penger og uten mulighet til å gå på skolen eller inn i leiligheten min. Men kan du ta en til noen, da? Hvis det er noen som jeg ikke kjenner, som tilbyr meg å overnatte eller tilbyr meg et måltid eller et eller annet sånt der. Men jeg kan ikke, hvis du ser meg på gata og kommer forbi og har med en tallerken med suppe eller en stikke med en 500-lapp, så kan ikke jeg ta imot det. Det skjer så, ja. Om en måneds tid? Ja, litt over 1 måned. Og lykke til, da. Takk. Skjer som en... Så en klem nå for at det blir så lukter skjegget. Ja. Kan du ikke ta det når du er ferdig? Skjer seg i april. Ta vare på deg selv, da. Skal jeg gjøre det. Det er viktig. Det er viktigere i prosjektet. Selvfølgelig. Helsa skal beholdes til. Ha det. Ha det. Jeg har ikke en plan. Det er litt uvant. Vanligvis så har man jo ting man skal, liksom. Hvis ikke så drar man jo hjem. Du er hjemme, du? Jeg er hjemme. Det er akkurat det jeg er nå. Så nei, må nå gjøre meg kjent med nye hjemmet mitt, da. Første prioritet er å finne en plass som er tørr. Ligge ute i pissregn med sovepose, det går jo ikke. Det er ikke et alternativ, liksom. Da får man heller holde seg våken gjennom natta og bare sitte under tak en plass. Men uansett, så jeg må ha tak over hodet. Da filmer jeg også litt, da. Skal jeg filme deg litt? Ja, gjør det midt i. Det var ikke en film som kostet ikke meg. Ja. Da går det an, Hvorfor da. går dere å filme? Hæ? Hvorfor går dere å filme? Jeg holdt på å lage en dokumentarfilm. Jeg har flyttet ut på gata fra i dag av. Så det er faktisk en del folk som bor ute her i byen. Ja, og så er det jo en del sånne her tall som du ikke ser også. Ja, helt klart. Det er jo absolutt mørketallet. Da jeg bodde i Oslo, så bodde jeg på gata i 15 år. Så du har absolutt vært gjennom det? Ja, altså det vet jeg alt om. Bare tips til meg.
Nei, bruer og sånn, vet du. Det er jo helt fint. Hæ? En del bruer og sånt. Jeg skal satse på en skole i kveld og sånt. Det er bare under tak, liksom. Bort på gamle Karel Skjønning. Ja. Der er det veldig fint. Der går det an å være. Da kan jeg teste. Enda skjesviring litt. Ja, Ja, da. lykke til videre. Oi. Ja, der ser jo riktig så koselig ut, det. Ikke så veldig godt imot. Jeg har sovet sånn nå da. Mye av tida har gått med på fys. Og så kjører jeg meg ingen her. Og det bråker veldig her da. En tannpust og en tannkrem. Det har vært jævlig fint. Jeg er jo gjennom glad i ikke pusset inn den. Det verste jeg vet. Det er spørsmålet hvordan skal jeg få tak i penger. Som ligger her. Oi. Brukerutstyret til noen som har vært oppi der. Så den søppelbøtta vet jeg greier noe mer i. Det kan jo til at du har sprøytespisset. Nei, jeg var uten. Det var meg, ja. 1 krone her og 1 krone der, det blir pengene. Da har jeg fått til å fylle opp en pose med tomflasker. Så jeg skal pante dem på Kiven, så får jeg se hvor mange kroner jeg blir. Jeg skal bli rik. Sjukt digg. Jeg møtte for så vidt en fyr fra Leger uten grenser som spurte om jeg ville være med hjem til han etterpå og få alle tomflaskene. Så jeg hadde masse tomflasker, og selvfølgelig ville jeg det. Helt klart. Men jeg må informere om at det er et fint prosjekt, da, så hvis han fortsatt vil hjem til meg, jeg trenger en måned her, men jeg setter meg selv i en situasjon her på egen hånd. Så i utgangspunktet så er det jo noen som går ut der og trenger dem på ordentlig. Yes, fikk meg en svart sjekk med tomflasker. Herlig at det finnes sånne folk. Kjøp, men jeg måtte bare ha med å bytte i meg først. Jeg var så sulten. Det beste av alt var det kanskje at den ga meg mohair. Et par drittjukke sokker og en hals. Faen, det så satt ut på her, for det kjente jeg godt at halsen var faktisk en plass det var veldig kaldt. Home sweet home. Jeg hadde sekken min stående inne i kirka i dag. Og så spør jeg vertene her da, om sekken min stod, om hvor lenge den kunne stå her. Så kikket han på meg og sier til meg,
sekken din er bort, den. Så jeg, nei, jeg har telt fra meg, bare sekken min er bort. Hva faen gjør jeg hvis sekken min er bort? Utrolig hvor sårbar jeg blir bare hvis at de tingene forsvinner akkurat nå. Men hun tulla jo da. Men hun satt en god støkk i meg, og ei spøkefull dame. Tusen takk. Veldig snill. Ha det bra. Rønnaug har lagt igjen billett til konsert i kirka i dag. Så da har jeg plass til å være til mye 8, så har jeg plass til å være til i hvert fall 9, kanskje halv 10. Så kan jeg få lagt seg litt senere i dag. Jeg var så jævlig stolt over. Jeg fikk en billett av Rønnaug for å gå på konserten i kveld. Og den er verdt 100 kroner. Så jeg valgte faktisk å selge den til noen som stod i kø for å kjøpe seg billett. Unnskyld, Rønnaug. Men det fristet så gærlig i form av svakt av meg. Men det fristet så jævlig å kunne kjøpe sin egen pakke sikk og slippe å gå bom i noen dager. Jeg fikk jo en billett av deg, og den dro ikke jeg på. Nei. Men jeg solgte billetten utenfor her, og det har jeg hatt veldig dårlig samvittighet for. For det angrer jeg veldig på at jeg gjorde. Så jeg ville si unnskyld til deg for det. Kjære venn. Det går bra. Takk for at du sier det. Når man i utgangspunktet har muligheten til å holde seg selv med mat, som jeg egentlig har når jeg bor hjemme, så er det ikke noe kult å drive og skal få alt, liksom. Så plutselig så har de jo fått 40 brød, så da står de jo og deler ut brød, så da kunne jeg jo ta med et helt brød. Jeg skal ikke gå så sulten og legge meg, liksom. Så langt så virker det som om muligheten for å ha mat hver dag er bra, liksom. Nei, i natt så var det jo kulda. Det var jævlig kaldt. Og selv om den soveposen min i utgangspunktet skal tåle minus, så er jo den soveposen der nesten like gammel som meg. Jeg lå med alle klærne på meg, liksom, og tjukke ullsokker og frøs allikevel.
kan de jo sitte og ha det riktig strykkelig. Det beste er kanskje den plassen her, for her er det såpass kort mellom veggene at det stopper vind som eventuelt kommer derfra. Så der kan det ligge her, og et bål som ligger og dør ut her. Det går stilt der da, kontra her har vært tidligere. Viss utvikling fra hunderevene, altså, det var ganske labert når jeg sto opp. Så jeg sitter her, nå føles det bare magisk å være til stede og få lov å være menneske. Jeg beskriver vel ikke hvor fint jeg har det akkurat nå. Her har jeg hatt det helt fantastisk natt her. Det kan ikke ha vært bedre. Helsesarmen stenger klokka 3, så hvis jeg skal få dusja før mandagen. Hva blir det å gjøre for å få komme inn der og dusje? Nei, der har jeg egentlig bestemt meg, for jeg skal ha en dusj. Jeg skryter på meg at jeg ruser meg. Det står ikke i reglene mine at jeg ikke har lov til å lyge. Den er rekters. Da blir det dusj på mandag. Det er godt å ha en madrass. Får ikke sove klokka 2. Jeg legger ut på klør i hjel. Hvis det er noe sinnssykt å bare dra hjem og ta en dusj og legge seg. Klør. Sykt godt å dusjes.
kjenner liksom få litt sånn utslett foran på brystkjøret, men ikke noe voldsomme greier. Med konkurranse. Jeg har nå egentlig musikalsk talent. En liten strek i regnen. Vel, jeg satt meg ganske nær en som spiller fiolin, og ingen brua borti der. Jeg gidder ikke å begynne å lete noe mye etter en ny plass. Det har ikke jeg tid til. Der ligger på bakken, ligger det jeg føler meg som når jeg sitter her. Så langt ikke en krone. Første natt til kirka. Lydnivåer som tar litt tid å venne seg til, tror jeg. Så mye klang i kirka. Egentlig bare jævlig vondt i hodet. Såpass sliten og trøtt at skal sove ganske greit etter hvert. Faktisk blitt litt sånn like som jeg har litt småfeber, faktisk. Klokka er 12. Jeg har fortsatt ikke sovet noen ting. Jeg er skikkelig trøtt. Jeg får bare ikke sove. Jeg blir tatt i nasen og varm. Ja. Jeg tror jeg har vært så trøtt uten å få til å sove. Det er skikkelig tungt å holde opp øynene, men her er folk som søker godt, i hvert fall. Bare vær og vær og vær. Både hendene og halsen og alt av utslett. Blir bare verre og verre. Klør om natta gjør det. Spesielt om natta. Det ser ikke bra ut, det. Så den kortisonkrem han har laget, det tror jeg bør være en prioritering.
Så det skal ikke være noe problem. Jeg bare skulle se litt her. Ja, fortsatt litt utslett. Og fortsatt her og ja. Og så kan vi jo ta en liten titt her også. Det er jo ja. Litt utslett her. Jeg gikk for Bakkeland, det er masse folk der. Jeg har sikkert dratt inn noen kroner, men jeg klarte bare ikke å sette meg der. Rett ved fortauskaféen og folk som kikker rart på deg. Nei, det føltes bare for nedverdigende å skulle sitte her akkurat nå. Takk skal du ha. Vær så god. Sikkert hjelpe litt. Det har skjedd noe her siden sist jeg var her. Jeg kom tilbake nå. Veden er her. Madrassen ligger her. Men oppå madrassen så ligger det 2 bæreposer fra Rema. Jeg har ikke åpnet dem, så jeg aner ikke hva som er oppi der. Hamburgerbrød, en sjokolade, baconost, en cola, oppi her en engangsgrill, en stor pakke fyrstikker, en pakke til med pølser. Det er jo helt jackpot, jo. Moralen er litt, eller formen er litt dårlig, og så dukker jo noe sånn som det her. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg. Det er jo helt fantastisk. Hva i all verden? Helt nydelig. Jeg velger at jeg har fortjent alt det hele her. Nå må jeg kulast lappen min, tenker jeg. Det har jeg nesten tro. Jeg er så glad. Tusen takk. Så skal jeg ha komme på besøk som jeg kunne ha delt maten med. God morgen.
kanskje litt det. Fordi det er en plass å være, det er en plass å varme seg. Så hadde det jo ikke vært for den, så hadde det jo på en måte vært kjøpesenter og bibliotek hele dagen, da. Og så er det jo en samlingsplass også. Det er folk å prate med, liksom. Det er jo verdifullt. So what my plan is when we go and do settle this tent, because this tent needs to be dried, then I'm going to the other person to ask him what he's gonna do with the And if Johnny stays with me, he can probably borrow the other bike to get his sleeping bag. Ah. I hope it's not. No, we make it better to this book. But this one is not waterproof. Yeah. We will use this as a sofa now, and I will put it in when I go to sleep. Vedsanking. Her er vi litt lettere når man er 3, da. Det skal jo sies. Her er det litt ved. Her er det litt flasker som vi fant nå oppi stien. Kasserolle, mer ved. Ah, okay. Really. I take out more. Then somebody bring half of the boat. I say, let me see how this is gonna burn. It's like this. And the fire, and the front. I started with the front. Tok meg litt selskap og merker jo at det er absolutt mye triveligere kveld når man plutselig har litt selskap. Jeg er ikke en person som har noe mot å være alene, men akkurat nå det er godt å ha litt selskap. Jeg har vært ganske mye alene sånn etter klokka 6-7 på kvelden. This is 10. This is 5. Yeah. It's not okay. Good start. Yeah. The best start. 100. And then you come with the girlfriend and they say, no, you cannot come with your girlfriend. You have to experience our woman. Try a bit of a culture. Come on, come on. Okay, go. Yeah, more than 6.
How long you think we've been out? 30 minutes? 35? Could be. Okay. $360 or something like that. About. Det hardt. Ja. Da samler motivasjonen til å fortsette når du ikke vet når det ender. Det står det respekt av. Så jeg kunne ha tydd til flaska, altså hvis det skulle ha pågått lengre tider og du ikke vet når det ender, liksom. Det kan jo ha andre konsekvenser enn du sliter ut kropp og sinn på den måten, men også med hjelp av rusmidler etter hvert hvis man begynner å synes det er vel håpløst. En trøst, liksom. Jeg skulle egentlig bare si at jeg er veldig sliten. Nå er jeg. Det føles nesten litt rart å tenke på. Nå er det straks over. Jeg har sagt det tidligere og sier igjen, jeg har på en måte gullerota at jeg er ferdig i morgen. Jeg vet når min tid på gata er over. Så derfor så får jeg liksom ikke kjent helt på hvordan det er. Sånn ja, men det er det som er litt sånn, du får et sånn her, hva skal jeg si? Et glansa bilde, da. Ja. Det vil du gjøre sånn. Jo. For at du vet jo at herregud, jeg skal jo snart hjem. Sånn. Ja, jeg får jo bare liksom skumma fløten, og det er jo det jeg kommer frem til selv, og på en måte... Ja, ikke sant, for jeg mener... Gjennom prosjektet. Ja. Ikke sant, men sånn, jeg mener på den måneden du har vært uteligger nå, har du funnet gode sneipesteder og sånn, for eksempel? Ja. Det har jeg. Ja, men det er sånne ting som... Sånn regnværsdager der det liksom, alle sneipene som ligger i gata er blaut. Nei, jeg er dårlig med. Jeg er dårlig med. Bare driver og filmer litt. Han er filmkamera. Hva skal han filme for da? Han har bodd ute en måned nå. Han driver med å lage sånn prosjekt. Og så har jeg sagt til han at liksom sånn her, det blir litt feil, så for han har jo ikke noe rusproblem. Jeg kan gi deg rusproblem. Ikke noe problem. Nei, men han kommer ikke ned i dybden på det. Sånt. 14 timer igjen. Litt vei. Jeg tror jeg syt, men alt er bløtt. Vinden gjør at røyken fra bålet bare som en Ludvig i Flaggeribba siden det blåser faen meg nordavind fra alle kanter. Det gjør det bare ekstra gledelig at det er over i morgen. Nå venter jeg meg. Det er ikke fullt så trivelig å være i Utvika akkurat nå, men samtidig jeg er veldig heldig fordi at jeg har en plass å gå hjem til. Jeg har 12 timer igjen. Jeg har vært ute i 732 timer. Klokka blir tatt litt på meg i soveposen. Så det er 8,5 timer igjen. Jeg våkner så jeg er klart å hjem. Vet hva? Klokka er 9. Prosjektet er herved
fullført. Jeg har med en måned inn. Da er den ferdig. Jeg er hjemme igjen. Det prosjektet er over for min del. Mest av alt kommer jeg til å huske menneskene. Jeg bare sier en stor takk til alle som har møtt underveis. Jeg synes det var enormt slitsomt å være bare en måned. Det skal egentlig ikke være nødvendig. Vi har folk som bor på gata i landet. Der bør det gjøres ting. Så jeg har jo tatt med meg 2 stykker hjem. De 2 som har bodd sammen under den brua. De får nå bo her nå. Jeg har ikke akkurat avtalt noe tidspunkt på hvor lenge han skal være her. But I will do no harm. I'm just trying to stay warm. Sometimes it's hard to stay strong when everything just falls apart and all you have is a light of the stars. And sometimes